vet ikke helt hva jeg syns om det her til å begynne med, men... Ja. Da er vi venner igjen, jeg guess. Ja, anyway. Velkommen til Owlboy. Skal prøve å spille litt av det. Se hva jeg syns om det egentlig. Første inntrykk er vel... Yeah, everyone hates me, especially you. We get it. Kokende vann. No problem. Tydeligvis penger til et eller annet. Og noen greier. Gi meg penger. Nei, that makes sense, I guess. Men... hvorfor? Hva gjør det her liksom? Ja.
Jeg vet ikke om det er bra det jeg gjør. Ser jo ikke ut til å skade meg. Ok, det liker jeg. Er det sånn at jeg kan komme inn her? Nei. Kanskje det er sånn her? Jeg trenger sikkert 100, så da er det fyrkest da. Nei, tror jeg hadde det. Ingenting. What the fuck? Er det noen som liker meg? Jeg skal vente på at du skal skyte meg. Jeg tror jeg kunne gjort den her, men... What the fuck? Jeg aner ikke hva han der har røyka, men uansett hva det er, så vil jeg prøve det. Pirates! Fuck yeah, I'll look out for pirates. Nei? Sir, are you decent? Can I enter? Do you like little boys? I'm gonna assume you don't. Oh! Jeg ble rød. Jeg liker tydeligvis gamlingen. Uh,
Ja. Ja, jeg tipper du gjør det, ja. Thank you, pal. Okay, I'm gonna go for quest Ethan, though. Who are whom? Oh, bad. Can I steal the bad? Pirater som er greia her. Ok. Fokusert. Her er det i hvert fall et romme. Kan jeg få tromma di? Åh, jeg trodde jeg kunne gå rundt, husk jeg. Det var der. Ja, her var det. Oh god! Det er Pokémon, jo! Yeah, fuck you guys. Kommer piraten og tar dere? Nei, det var kompisen min. Med den svære kanonen. Yeah, you better run. I'm sad. Ja, nå skal vi vise dem hvordan vi ser på ting. I acquired friend. Best friend, actually. Gabby carries a blaster. Effective in most combat situations, but not against solid rock or steel. Okay. Yep. Thank you. Wow. Åja, det er riktig. Skal jeg kaste den? Ja, men, ok. Skulle jeg liksom ikke gjøre noe? Skal du bli med meg? Kom her. Ah, vi ødela tromma. Tromma di, kompis. Sorry. Kan jeg? Nei. Not effective against bush.
ikke mot mennesker eller... Ja. Whoops! Ja, jeg slapp den. Du kan fly, men kart har du ikke. Wow. Nei, der var vi enige i hvert fall. Ja, riktig. Det var jeg som... Jeg gjør det. Se på det jeg gjør. Jeg har vært her før, skjønner jeg. Ja. Pirates, I get it. La meg se et loot først. Jeg vil... Greit. Jeg vil ut, apparently. Det var akkurat det jeg ville. Du og jeg er kompis. Pirater. Bare ikke her. Katt. Kan jeg fly hit alene? Dårlig sagt. Of course it is. Kom da, pudding. Slacker and troublemaker. Ja, jeg har vært der. Jeg vet, nå blir jeg gud av, oh boy. Har du? I do not approve. Bæra dine. Skal jeg bare stå her og liksom... Ja, nei, ingen pirater her. Nei, ikke... Nei. Ikke her nede heller. Sjekk den armen. Det ser ut som den der blasteren fra Star Wars. Det er litt rart at du kan skyte gjennom det her. Åja, sorry. Skjøyte tromma di. Oi, whoops! Kan jeg... Nei.
Ok, vi skal se etter pirater. Kan vi se etter pirater her? Nei. Her er ingen pirater. Her er det sikkert pirater. Ja, de folka der er bare kødder, altså. Eller, de Pokémon da, er bare kødder. Skal vedde på at det er hun med bæra. Call it! Oi! Body slam! It's the troublemaker! Hey, hey, good luck! Okay, good. You better run, bitch. Okay, can we... Har de greiene der? Musikken her, da. Kan jeg? Så vi sier good morning, og så er det liksom... Eftan. Se der. Gjør jeg noe litt casual. Jeg vet ikke hvorfor vi trenger det, men... Eller jeg vet ikke om vi trenger det. Piraten som garantert ikke er inne der. Kan jeg... Men... Hva
Even sier ikke det der hele tiden. Please. Jeg tror vi sier at det er det for første episode, ja. Så ser vi hva som skjer nesten.